Hei og velkommen til en ny vlogg. Og i dag skal, eller ikke i dag, i morgen skal jeg på stevne. Og akkurat nå så driver jeg Oda klar. Jeg skal pusse med, jeg har pusset litt over med massasjebørsten. Og så pusser jeg litt over med denne etter massasjebørsten. Og så får jeg se, så skal jeg filme litt om hva jeg gjør akkurat nå. Ja, hei, kjøttmus! Nå har jeg akkurat pusset henne og gjort henne klar til stevne. Så da håper vi at alt går fint. God morgen, eller når det er for deg. Men ja, jeg sto for en stund siden. Jeg har akkurat spist lunsj. Vi tenkte å dra til Oda nå snart. Klokka er litt bak telefonen min her, men jeg kan se 2 sekunder. Den er 9.50, og stevne, eller selve stevne begynner klokka 11, men jeg har heldigvis god tid på meg. Jeg skal pusse nå snart. Jeg tror jeg starter klokka 1. Så ja. Nå har jeg saltene opp. Ja, og vi er klare til å dra snart. Dette blir gøy.
det som skjedde her var at her skulle vi egentlig trave, men hun var så sterk at hun ville løpe, og så fikk vi noen små hopp. Oi! Ja, sånn gikk det. Men hun roet seg fort ned, og det gikk fint etter tre. Jeg hadde ikke nok stramme tøyler, så det måtte jeg fikse. Ja, jeg måtte synge den på det.